Nei, ingen vet når inspirasjonen kommer. Nobody knows when it's play. Vent litt og vippe av pinnen. Nei, ok. Så ja, velkommen til, så velkommen til Twisted Gamers sin Q&A-video. Yeah, en Q and motherfucking A. Han er Q'en og jeg er A'en. Jeg får sterke flashbacks til introduksjonsvideoen vi laget for snart 3 år siden. Oh my god, det er så lenge siden. Der satt vi sånn og loka og hadde virkelig ikke peiling på hva vi drev på med. Petter fikk for seg her var at han bare skulle spørre en hel haug med folk ut på det store internettet om å få spørsmål. Ja. Og det fikk vi. Ja. Vi har snakket om det før da. Ja, og ha... Hæ? Okay. Du har sikkert glemt det, men vi har nevnt at det her var en ting vi skulle gjøre en gang. Okay. Så da kom jeg på sånn, ja, jeg prøver nå, og så bare, pff, gikk det bra. Første spørsmål, go! Ja, ok. Første spørsmål er fra vår store høvding, Lars Øyving Helden. Shoutout. Retro Lars fra Retro-teamen. Norges koseligste retro-podcast. Ja, men jeg tror faktisk det er slenger meg på det. Det er en veldig koselig podcast. Ja. Yeah. Spesielt når Lars er med. Så han spør da, hvilke spill skjer dere frem til i 2016-2017, og da dekker han ikke bare 1 år, men 2 år, sånn at vi får litt arbeid her. Har du lyst til å starte? Skal jeg begynne? Mm-hmm. Altså, jeg må jo si, som en veldig stor Zelda-fan, Breath of the God and Wild. Ja, altså, det er jo på en måte, hva jeg skriver her da? Det har jeg jo ventet. Zelda, ja. Ja, det var det jeg hadde skrevet. Ja, det har jeg ventet på, eller sånn, det har jeg ventet på siden 2011, etter jeg ble skuffet over Skyward Sword. Jeg ble faktisk ikke så voldsomt skuffet over det. Jeg synes det er ganske, jeg forstår at folk ble skuffet over det, men jeg synes det var greit da. Yeah. Siden jeg ble skuffet over Twilight Princess, så da var jeg bare sånn, så lenge det ikke er bedre enn det, så går det fint, og det gjorde jeg faktisk. Noe som er blasfemi for veldig mange. Ja, for jeg føler veldig motsatt der, men ja, ja. Agree to disagree, I guess. Men jeg håper at Breath of the Wild kommer til å bli bedre enn Skyward Sword. Så da hopper vi videre. Ukulele. Ja, ok, vi tar alle dine første. Ja. Ukulele. Ukulele. Du har også skrevet opp det, skjer jeg. Selvfølgelig. Så, yeah. Og for dere som ikke vet det, så er det laget av mange av samme gjengen som laget Banjo-Kazooie og Tui og ganske danke rare-spill. Åja. Så jeg har store forhåpninger til det. Jeg har en liten smule skepsis, for jeg klarer ikke helt å sette fingeren på det, men det jeg vet, sånn, i et par av trailerene så har jeg sotet og vært sånn, en liten ting her er litt off. Ja. Jeg er ikke helt sikker på hva det er, men... Jeg føler det på en måte tipper litt mer mot en sånn halvhjertet referanse enn en helhjertet oppfølger til den type spill, hvis du skjønner. Ja, kanskje. Og vi spilte jo demoen, eller altså toyboxen, altså, på, den kan dere finne på YouTube-kanalen vår. Yeah. Der var det noen små ting som skurra litt, men det var jo på en måte meningen av, altså, den var jo ikke ferdig med spillet, så det er jo egentlig greit. Mm. Men det har vært litt sånn... ja. Blir det her det store? Ja, altså, jeg håper jo det da. Men yes, neste Horizon Zero Dawn. Den har jeg jo på lista, vet du. Ja, yeah, og grunnen til at jeg har den der er egentlig litt rar. Altså, jeg så liksom traileren til, og jeg tenkte, å, det her var kult. Og så tenkte jeg liksom ikke så mye mer over det. Så plutselig var det Inger Kari, dama mi, for dem som ikke vet det, som ble superhypet til det, og bare sendte meg alt av bilder og trailere, og så på en måte så ble jeg hypet av hun. Sin hype, og det var litt sånn, det har aldri skjedd før at hun har gjort meg hype på et spill. Altid motsatt, liksom. Så det var sånn, wow, ok. Men ja. Nice. Så det tror jeg er sånn spill som jeg og hun kommer til å spille sammen, da. Så det gleder jeg meg til. Det blir noen good times. Mm. Det spillet skjer jo, altså sånn, det vi har fått skje til nå, da, er jo bare helt sånn, wow. Det her ser interessant ut, altså jeg har bare lyst til å hoppe rett inn i her og begynne å se meg rundt. Men det er det som er riktig ord å bruke, og interessant liksom. Veldig det... interessant. Da skal det også sies da at det ser ikke ut som det er sånn, jeg trenger ikke å være det verdens beste spill, bare på grunn av det vi har sett så langt da. Det ser ut som en veldig interessant og i sånn særegen setting.
men det kan fort dette inn i samme open world tropene som alle open world spill liksom dette inn i. Ja. Du må liksom slå den der krabba bort i hjørnet der 5 ganger for å få skallet hans, og så må du gjøre hele det der 700 ganger til for å oppgradere sandalen din. Ja, det er litt sånn. Det kan fort bli sånn, altså. Ja, og det er sjelden det jeg liker med sånne spill, da. Og så har jeg skrevet opp A Hat in Time. Det, jeg synes det, skal bare skyte inn hvorfor jeg ikke har det på lista mi. Bare fordi at jeg synes visuelt sett så ser det bare sånn god damn, det ser så uinteressant ut. Jeg liker ikke artstilen. Den er jo veldig sånn Wind Waker, Mario Sunshine artstil. Sånn artstil, det er veldig vanskelig å på en måte skille mellom hva jeg mener her, da. Sånn artstilen er jo ikke problemet i seg selv. Det er bare det de har laget i artstilen, tingene de har laget der, er stygt. For eksempel, selv om akvarellmaling kan være fint, så kan det også være stygt, hvis du skjønner. Ja, ok. Du synes det, ja. Så det blir sånn, det her ser cheap ut. Men ja, ja. Men det er jo... Det kan jo bli bra. Ja, det kommer på hva du har skjedd og når du så det, for det har, fra liksom den første traileren til den nye traileren, så har det, det ser mye bedre ut på den nye enn den gamle, på en måte. Så det, det kommer på hva det eventuelt har skjedd. Og så har jeg skrevet opp Sea of Thieves. Jeg var litt, jeg lurte på om jeg skulle skrive det opp, men så kjenner jeg jo det da, så jeg trengte ikke. Nei, jeg trengte ikke det. Så jeg bare førte opp det, for det, for første gang så har jeg håp i det Rare gjør igjen. Og nå er det da snakk om dem som fremdeles er i Rare da. Dem som er Rare under Microsoft. Som fremdeles heter Rare. Ja. Dem har jo ikke laget noe av bemerkelsesverdig på... 5 år? Det føles ut som et liv siden. Det ja, det er sikkert mer enn 5 år. Det er sikkert bare jeg som føler at tida går fort. Ja, men det har virkelig ikke vært noe bemerkelsesverdig som har kommet fra Rare på lang tid. Og det her ser faktisk interessant ut. Ja. Det er det et MMO? Ja, tror det. Det skal være... Ja, det er MMO, og så er det pirat-action på havet, og så kan du fære inn på diverse øyer og land, og fære på shops og gjør whatever. Så det eneste jeg sitter og lurer litt på med det spillet er liksom hvor, altså hvor mye story og sånn et narrativ er det da? Ja, det. Altså er det bare at du fære på havet og skyter, eller er det faktisk en historie i det? Det er det jeg sitter og er litt spent på. Sånn, det vi har sett til nå er jo bare folk som fær rundt og loker med hverandre og fær rundt på sitt eget piratskip og kikker rundt på noen øyene og sånne greier, men hvor mye mer er det? Altså, det kan bli gammelt fort, altså. Sånn skikkelig fort, hvis det ikke er mer til det. God of War 4, eller heter bare God of War, eller vet ikke. Heter bare God of War, ja. I hvert fall det nye som kommer, for det, jeg har ikke vært så veldig stor fan av God of War tidligere, men det her ser mer ut som et Peter-spill enn God of War har gjort før. Så jeg skriver jo God of War, da, men... Herregud, jeg har glemt å skutte noen om man kalte det, altså. God of War. Det har ikke skjedd for noe. Og så Last Guardian. Jeg var ikke sånn kjempestor fan av Shadow of the Colossus, men jeg var litt fan av Ico, så hvis det er mer... Var det Ico det heter? Ja. Ja. Så hvis det er litt mer Ico enn Shadow of the Colossus, så er jeg med. Jeg har jo... Jeg har faktisk ikke spilt hverken Ico eller Shadow of the Colossus, men det er sånn spill som... Som det er helt uforståelig at jeg ikke har prøvd da, siden det er et Rasmus-spill, hvis du skjønner. Ja. Så The Last Guardian er sånn, det der skal jeg prøve. Resident Evil 7 har jeg skrevet opp. Ja. Det er jo ganske... Den er litt spesiell, siden nå har de jo på en måte tatt Resident Evil-serien i en helt annen retning enn det noen egentlig har sett for seg, tror jeg. Men det var jo på høy tid med litt vårrengjøring, altså. Og Resident Evil 6 er jo... Hva er det for noe egentlig? Det er jo altså, bare tull. Jeg har ikke spilt dem da, men sånn som... Det skal vi gjøre. Men sånn som du har liksom... Sånn som jeg forstod det fra det du har sagt, så har de liksom havnet litt ut på kjøret. Veldig. Så prøvde de å redde seg inn med Revelation-serien, og det var nærmere, men ikke helt. Ja, så klarte de det litt, og så når de skulle lage en oppfølger der, og så bare, åh, shit! Kastet jeg min action med sånn Tourette-reaksjon, liksom. Ups! Ja. Dette var jo det som skulle være uten action.
Ja, ja, stemmer. Men jeg følte også på at det skal være VR, noe som er interessant i faktoren med Resident Evil 7 da. Siden ja. Når du får det oppi her, da er det fort litt verre. Da kommer den, liksom, den litt kjedelige skrekk-greia kanskje til å gå litt i glemmeboka. Hvis de klarer å gjøre det ekstremt innlevelsesrikt da. Så det er jeg spent på. Og mens vi er inn på skrekkspill og sånn, så førte jeg opp Scorn. Det tror jeg hørte om en gang. Jeg lurer på om jeg visste traileren til det. Det var en sånn skikkelig sånn bizarr trailer, men der det er masse sånn kjøtt og sånn H.R. Giger-lignende greier. Sånn, det skjedde som en sånn... hva faen skal jeg forklare da? En sånn kjøtt- og blodfest, liksom. Altså, det er et førstepersons skyttespill der hovedkarakteren er en sånn kjøttlignende, rar greie. Shit, altså, har en sånn, stemme. Drar han ut et beist ut av pistolen sin og putter inn i noe nytt. Og all visuelle assetsen i spillet ser bare helt sånn, hva er det her for noe? Det var sånn, jeg så den traileren, så var det bare sånn, det her var ekkelt. Og det er det som driver meg til å spille skrekspill, når spillene får meg til å føle en følelse som jeg ikke liker, for eksempel skrekk, eller stress, eller noen sånne ting, så da får jeg lyst til å overkomme de følelsene. Det er liksom det som er dealen med meg og skrekspill. Jeg digger å overkomme de følelsene de vekker i meg. Så ruller vi videre. Pokémon, så jeg er en Poké-fan, Poké-freak, hva de kaller dem da. En Poké-man. Poké-man. Rasmus Poké-man. Poké-man, I'm good. Det var en dårlig joke, så den stoppet jeg før den kom ut. Jeg tror, ja, ok. Ja. Det er en del ting i trailerene der som er litt sånn skeptisk til. Blant annet sånn at du har sånn set-angrep som du bare kan bruke en gang i kampene, og så videre, og så videre. Og en del sånn spesielle former av Pokémon som allerede eksisterer. Sånn. Ja, for min del, det meste av Pokémon-designet synes jeg har gått veldig... Ja. Forrige generasjon så var det... Ikke nødvendigvis så bra som i første generasjon, men heller ikke så dårlig som noen av de andre, hvis du skjønner. Ja. Nå ser det ut som det er litt under middels igjen. Jeg må nesten bare stole på dem siden forrige Pokémon-spillet, altså X og Y. Jeg kan virkelig ikke anbefale det nok, altså. Altså det er så perfekt blanding av nostalgiske ting og nye ting at det fy faen som jeg koser meg med det spillet. Hva annet har jeg skrevet på? Spider-Man. Fucking trailer når han visste frem til Spider-Man på PlayStation 4. Får vi endelig det Spider-Man-spillet vi burde få? Det så faktisk kult ut. Mm. Og det kommer fra meg som i utgangspunktet ikke bryr meg litt om spill innen Marvel. Ja, jeg har blitt litt konvertet til filmene, men spill så har jeg vært sånn... Jeg bryr meg ikke så mye, liksom. Men så jeg trailer til det og var sånn... Okay, jeg bryr meg kanskje litt... Jeg bryr meg litt. Jeg gjør det. Det som er fælt er jo at jeg er jo en svær Spider-Man-fan. Altså, det er jo jeg også. Ja. Så jeg har jo prøvd spill. Første GameCube-spill jeg fikk var Spider-Man igjen. Og det var bra på den tiden, siden da visste jeg jo ikke bedre. Nå i ettertid så er det litt sånn... Spider-Man 2 var veldig, veldig bra på den tiden, men det gikk ikke spesielt morsomt å gå tilbake til noe deler. Nei. Og så har det bare kommet piss når det gjelder Spider-Man-spill. Så nå må de få det til, synes jeg. Og det er Insomnia Games som lager det, så det kan være... Det kan gå. Ja. Ja, er vi done med Lars? Er du fornøyd nå, Lars? Snakket i 19 minutter om det. Ja, ok, greit. Greit. Vegard Måe fra Atpokraten. I hvert fall tidligere Atpokraten. Litt sånn, hvor er de i verden? Ingen vet. Vi vet ikke engang hvor de er. Nei, det... Så vi bare sitter her, og plutselig en dag så sier de, hei, vi er tilbake, og da sier vi ok. Det er basically sånn, akkurat det som legit, skjedde. Vi vet faktisk ikke. Nei. Ok, men uansett, hvem av oss kan holde pusten lengst? Skal vi finne ut det? Det er jo bare det, en vei å finne ut av. Faen, ass. Jeg tror Vegard har skjønt det her, jeg. Ja. Nei, det er bare å gjøre det, da. Ok, 1, 2, 3.
Fuck. Jeg er ute og flir. Faen. Ja, ja, greit. Jeg orsker ikke min lel. Jeg har begynt å kjøre meg litt, egentlig. Ja, men det som var artig med det der var at jeg tenkte sånn, shit, nå begynner jeg å flir snart. Dette går jo så... Ja. Så vi redda det. Fy faen, jeg hater å holde pusten, så det var egentlig bare sånn, det er ditt verde. Ditt verde, ja. Bare slutt. Ja, ja, greit. Nei, da fant vi ut det. I denne ikke spesielt representative framvisningen, så var det meg. Yeah. Fair enough. For jeg snakket faktisk med Vegard om det i går. Ok. Og han sa sånn, det er sikkert meg, siden jeg er vokalist. Og så sier jeg, ja, ok, jeg er kanskje vokalist, men mitt aller svakeste punkt er kondis. Ja. Så det at jeg er vokalist hjelper egentlig ikke akkurat nå. Det burde ha hjulpet masse, men dessverre, nei. Ja. Det er noe jeg må trene mer på, altså. Jeg har jo lite kasse, og har dårlig kondis, så... Jeg har unnskyldninger, altså. Nei, jo.